Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Endelig vant Liverpool igjen. Endelig skåret Roberto Firmino igjen. Endelig skåret Sadio Mané igjen. Og endelig skåret Trent Alexander-Arnold igjen. Og endelig hadde Trent også assist igjen. Og endelig, endelig så Liverpool ut som seg selv igjen. Velkommen til pausepraten, det er Koppeit-podcasten. Arve Vassbotten heter jeg, og på denne deilige dagen så har jeg med meg Torbjørn Flatin, som jeg regner med i bedre humør enn han har vært i denne podcasten på lenge. Men selv om vi stort sett skal glede oss, så må vi også innom en aldri så liten malurt i begre, som vokser seg større for hver dag som går. Men Torbjørn, vi begynner med det positive først. Dette smakte vel nesten bedre enn fredagstakoen du skal ha senere i dag? Ja, det var... Det var en slags befrielse. Du følte at du de siste ukene har vært som å grave seg lenger og lenger ned i et mørkt hull, egentlig. Og jeg følte at hadde vi ryket mot Spurs, så hadde vel tanken vært at i hvert fall sjansen om Liga-gull var over. Når vi vant, så følte jeg at vi så vidt med der, og vi har fått kommet litt med på med frampå når det gjelder i hvert fall topp 4. Så det ble straks litt lysere å være Liverpool-supporter igjen. Det gjorde det. Hvordan vil du beskrive denne kampen her da? Jeg synes jo den første halvtimen var ja, egentlig lignet han lite på det sånn som jeg hadde sett for meg egentlig. Jeg synes begge laga lå ganske lavt, faktisk, men samtidig så spilte de direkte. Altså, det var lange baller, både Liverpool og Tottenham slo lange baller opp på spissene. Og ikke helt uten suksess heller, for de greide å få utrettet noe. Det var litt sånn, litt frem og tilbake. Vi kan jo kanskje hevde at vi hadde for en gang skyld litt flyt da, med at... Det var en sånn offside-avgjørelse som gikk i vår favør. Nå synes jeg fortsatt det var en riktig avgjørelse, men allikevel, det gikk jo i vår favør. Og så synes jeg etter hvert, siste kvarter av første omgang, så begynte vi å få litt mer grep på midtbanen, og vi fikk flyttet spillet oppover, og jeg synes vi ble stadig farligere, og sånn sett så kan du si at det var fullt fortjent, synes jeg, at vi gikk til pause med 1-0. Nå hørte jeg jo at Klopp mente at vi fikk se Liverpool sånn som Liverpool var, og jeg enig med en annen omgang. Jeg synes vi gjorde en god annen omgang, men da kom kampen inn i det sporet som vi ønsket. Da måtte Tottenham prøve å komme seg litt framover. Da fikk vi plass til kontringer. Da begynte kontringen å sitte bedre, da begynte de tre fremme å fungere bedre, og i tillegg så begynte også gjenvinningspresset, synes jeg, å sitte bedre. Så jeg synes vi var gode i andre gang, så hvis det et tips om å komme med hvordan du skal spille mot Tottenham, så å score først. For dem er dårlige til å spille når de må på en måte styre spillet i underlegget mot et godt lag. Da sliter de rett og slett, og jeg synes Mourinho sa mye rart etter kampen i forhold til hvem som styrte spill og sånt, men jeg synes vi hadde veldig bra kontroll utover i andre gang, og kunne jo ha scoret flere ganger også. I andre omgang lignet vi oss selv, og da ble det stadig mer positivt egentlig, og det det du sitter igjen med kampen, synes jeg. Vi må score først, synes jeg faktisk vi skal ta med oss videre mot alle motstanderne fremover. Men, ja, det er ikke noe dårlig tips også, det er ikke det. Det er bra lytterne å få innsikt i dette her. Men det har jo vært mange som har fått lite ros i det siste. Hvilke spillere følte du nå var tilbake der vi forventer dem av? Jeg synes jo i hvert fall de tre på topp som en enhet, synes jeg gjorde sin beste kamp på ganske lenge. Jeg har ikke gravd noe tilbake, holdt jeg på å si. Jeg vet vi slo Palace 7-0, men da kom jo blant annet Salah inn for Mané, eller som sa til, altså, de tre til å kombinere, synes jeg satt bedre enn på veldig lenge, altså, og det er klart
Vi har nøkkelspillere flere plasser, men de tre på topp har vært viktige for Liverpool de siste sesongene, og nå var vi der igjen, og da er de farlige. I tillegg så synes jeg Trent Alexander-Arnold hadde sin beste kamp for sesongen. Mm. Og en også som løftet seg veldig også utover i kampen, og ikke minst da i annen omgang, var den farlige og bekken i verdensklasse som vi har lært å kjenne de siste par årene. Ja. Så det var også et veldig stort pluss. Så du liksom noen endring i hvordan Trent var nå, eller er det liksom bare at det satt bedre i den siste avgjørende passningen, eller hva er det som har, liksom, gjør at det plutselig har løsnet? Jeg synes jo han var nok lå relativt lavt, i hvert fall første halvtimen. Mm. Men så var det spillet til Liverpool som ble flyttet opp. Han ble flyttet opp, og han fikk nok bedre forutsetninger til å spille. Mm. Og så var det, synes jeg generelt i laget, så var det liksom en holdning om at nå er det liksom ikke noe vei tilbake. Altså, nå må vi bare satse, nå må vi være modige, nå må vi tørre. Mm. Og det synes jeg han var en av de som sto mest fram på den måten. Altså, han tørte, han var med framover, han... du har sett liksom i kampen før, altså, han slått et og annet glimrende innlegg, men altså, her var han på hele tiden, var aktiv, tok initiativ... typisk når han er fremme på den golden, ikke sant? Han er der og tar en sjanse og leser situasjonen og er akkurat i rette rommet der, så det var liksom, jeg synes han kan liksom stå frem som det symbolet på at det var et Liverpool som hadde liksom had a go, for å si det på godt norsk, altså de var innstillt på å vise seg frem, og det meste av dette har sammenheng med hvordan lag spiller, altså det er veldig vanskelig i en sånn setning, og virkelig liksom, i hvert fall hvis du sliter å komme tilbake, hvis også laget sliter, men han var god i annen gang. Klopp jo også et grep i denne kampen her med å flytte Thiago litt høyere i banen, og sette Gini som defensiv midtbanespiller. Hvordan synes du det fungerte? Ja, det var blink, egentlig, og jeg har jo egentlig vært inne på det før, men da hadde vi har jo innerst inne ønsket at vi skulle få Fabinho på midtbanen og flytte Thiago fram, men å flytte Thiago fram som innerløper, det har jeg ytret ønske om før, egentlig. Mm. Altså, Wijnaldum og Henderson er nyttige spillere her og gode spillere, men Thiago er mer giftig som innerløper, selv om han... hadde vel ikke noe kjempekamp i går, men han har den kan du si spisskompetansen med å slå en sånn genial passning, åpne opp litt med et forslag, gjøre litt der fint, ikke sant? Så jeg synes det fungerte veldig bra, og det var også en suksess med Gini som anker, synes jeg. Jeg synes han var god som midtbananker, så der tror jeg han kommer til å få flere kamper fremover, og da har du på en måte, det ble en bedre balanse, og da synes jeg liksom at du kan se at du kanskje har skapt deg litt ny ramme, da, fordi at hvis du har Wijnaldum, du må jo anta nå at Henderson antagelig må gjøre en del vikajobber i midtforsvaret, og hvis du da har Gini som anker og Thiago der, så kan du kanskje variere litt mer med den andre og mest offensive indre, eller ja, ikke nødvendig mest offensive, men andre indre løperen. Så nei, det var et veldig vellykket trekk, synes jeg. Ja, og så er jo Thiago kanskje litt sånn spiller sånn som Shaqiri er når han kommer inn, som motstanderen alltid må passe på litt ekstra, uansett om han har en god dag eller ikke, så var han fordi at han kan avslutte fra forskjellige posisjoner, han kan gi de geniale passningene, så han er jo liksom, uansett de dagene han ikke har formen, så vil han jo også være en sånn trussel for motstanderen som de må passe på, og det er jo en litt sånn fin effekt av å ha en sånn type spiller på banen, synes jeg i hvert fall, og men faren med Gini nå som defensiv midtbane er vel at han blir rekruttert ned i midtforsvaret han nå etter hvert. Hvis vi har den flyten vi har med å få
stopper er skadet, så vel han på tur snart. Men nei, altså, Thiago er en bokstopper, og jeg registrerer jo at det en del som synes han ikke spilt noe særlig, og sånt nå, og da gleder jeg meg til det når han begynner å spille noe særlig, for ja, å si det sånn. Jeg synes fortsatt han gjør en bra jobb, og jeg synes fortsatt han løfter den midtbanen litt når han spiller, synes jeg. Men hvis han har en god del tell å gå på, så kan vi glede oss, men ja, jeg synes han, jeg vet han har spilt en del anker og ligger djupt i Bayern blant annet, men i hvert fall sånn som Liverpool spiller nå, så synes jeg han et stort pluss å få fram som en indre løper, altså. Og jeg tror kanskje Klopp lærte noe der. Firmino skåret og nå klubbens 20. mestskårende spiller i historien med 84 mål. Mané skåret og på 19. plass på den lista med 91 mål. Og så trodde vi at mannen på 14. plass, Mohamed Salah, også skulle skåre. Men så var det VAR igjen da, og de dømte jo hens på Firmino tidligere i det angrepet. Hva synes du om denne ukens VAR? Ja, altså når jeg vokste opp så hadde vi en sånn der antagelig litt dårlig vits da, for å si det sånn, men altså dommere, det var dem som ikke kom på laget. Altså, de som ble dommere var som hadde vært for dårlige, og så kom han på laget, dem som satt på benken. Dem havna altså, ofte med dommere, eller de har ikke brukt han som spiller fotball. Litt flossete, egentlig, men altså, det poenget var jo at vi synes jo det av og til var en del dommere som manglet fotballforståelse. Ja. Og jeg synes jo dette er et kroneksempel på dårlig fotballforståelse. Når du liksom får ballen på den måten vippi opp i armen din. Og jeg er egentlig antagelig ganske sånn for å dømme hens på en måte, og så stopper du ballen med handa, så er jeg fristet til å dømme hens, men altså det, du kan ikke dømme hens på det der også, det, og det, du får en sånn der, jeg kjenner at du liksom får en mistanke om at når det skal være dommer der, også i det varrommet, får du noen gang orden på det? Altså, jeg blir jo fristet til å foreslå at du skal ha en fotballekspert i det varrommet. Og foreslå at han gir forslag til dommeren om at han kan gå bort og se på det. For at hvis at du liksom de setter opp et sånt opplegg, altså, nå har jeg også så vidt lagt merke til at det et par dommer her som har kommet ut i etterkant og sagt at det var en riktig avgjørelse, for det sånn de har bestemt det. Ja. Men hvis det sånn de har bestemt det, så er de ikke i stand til å bestemme det greiene her. Nei. Jeg mener det. Altså det for meg er det sånn der erketypisk eksempel på at du mangler fotballforståelse. Ja, det hadde jo samme situasjon med den Villa-kampen mot Manchester City, hvor Rodri var 30 meter offside og tok ballen. Der tok de jo grep etterpå, har du endret regelen, sånn at det ikke skal skje igjen. Ja. Men her også, det jo liksom, hva skal Firmino gjøre da? Altså, han står der og blir holdt med et vanvittig tak. Så i beste fall så burde det vært dømt på fordelen der, og så at man fikk mål av det, for det jo helt, altså han blir jo ristet til å få den ballen i hånda. Så jeg satt jo egentlig med følelsen at det var det Atkinson egentlig gjorde. Mhm. Så det var følelsen min, at han lot det gå, for at det skulle vært frispark til Liverpool. Ja. Men så la han fordelen der. Så det henger ikke på greip, rett og slett. Og det føles litt deilig å si det nå som det ikke har gått. Det har ikke hatt noen stor betydning, negativ betydning for oss. Og da det er på en måte et bedre tidspunkt å si det på. Ja da. Men det begynner å bli mange nå. Det er jo noe hver eneste runde nå. Det må jo gjøre altså noe med. Altså, hvis de ikke greier å finne noen bedre løsninger, så får vi hele bare droppe det. Det har jeg sagt før, og det tyder jo ikke på at det blir noe bedre. Det gjør ikke det, altså. Nei. Selv om vi ikke har mistet håpet helt om serietitteren, så er jo det aller viktigste å få topp 4, og nå er jo Liverpool tilbake der, og endelig gikk et par andre kamper vår vei også, med uavgjort mellom Everton og Leicester, og ikke minst Sheffield United seier mot Manchester United, som vel kanskje også var litt hjulpet av VAR, skal vi være litt ærlige på. Men har du fått tilbake mer tro nå enn du hadde for en uke siden, med det ene switchet resultatet her, og det som skjedde ellers i midtuka? Ja, jeg har det, men det er jo litt avhengig av hvor mange mistoppere vi har ute. Ja.
Altså, nå fikk vi to til på en måte med Fabinho før kampen og Matip i pausa. Og vi kan jo ikke ha to nye ute hver, etter hver kamp, liksom. Så vi er nødt til å... Altså, det er... Det er liksom... Du føler at det blir veldig mye unnskyldninger og sånn egentlig, men altså, det er sesonger som kan bli ødelagt faktisk av utenomliggende omstendigheter, så, og skader er jo da en viktig ting kan være. Så vi er nødt til å få litt flyt med den biten der, men at vi har potensialet til å minst være topp 4, det er jo ikke tvil om, og det synes jeg jo kanskje at vi greide å vise en del av... mot Tottenham, og hvis vi kan ha litt mer flyt når det gjelder å dekke opp, spesielt da i forsvaret, og kan få et par spillere til, sånn som Jota og Keita for så vidt også, som kan i det minste bytte på litt fremover der, så har vi absolutt en veldig god sjanse til det. Skal jeg være helt ærlig, så sitter jeg vel med en tanke om at City nå er favoritt å vinne ligaen. Jeg synes ikke vi er hekta, men vi er antagelig avhengig av å slå dem hjemme om et par uker. Men topp 4 er vi absolutt en god sjanse, men vi må ha litt flaks, og så håper jeg jo da at det blir... ikke bare jobba godt på behandlingsrommet, men også at det kanskje kan bli hentet inn en spiller da, i løpet av uka. Det er vel ganske gjengs oppfatning, tror jeg, at hvis vi skal hente inn en spiller for å dekke en plass, så må det være nå. Ja, fordi altså, Nat Phillips gjorde for all del sine saker bra når han kom inn, og Henderson lærte også varene som stopper i går, men i det lange bildet nå, så er vel ikke Nat Phillips en god nok midtstopper for et lag som skal kjempe om topp 4 i Premier League, og er videre i Champions League til 8-finalen der. Og så har du Rhys Williams, som også er det samme. Han er jo yngre, og for all del kan bli en toppspiller, han for alt jeg vet, men han er jo ikke der nå. Så her må det jo skje noe nå. Nå er vi på fredag i denne podcasten spilles inn, men vi har lørdag og søndag og mandag på oss. Det må jo bli handlet nå. Ja, det... Altså... Support, fotballsupportere, ikke undervurder fotballsupportere. Altså, vi vet at liksom FSG og Klopp og... Jeg har hatt et prinsipp at vi skal bare handle inn når vi får de rette folka. Nå har jo Jørgen er gått ut og sagt veldig klart at han vil ha en stopper. Så det er jo FSG, føler jeg, som er kanskje største kalde problemet her da. Jeg vet jo, jeg legger jo merke til at manageren ser er veldig vanskelig å finne en, men altså hvis ikke Liverpool kan finne en bedre løsning enn det som det tegner til å være nå, da begynner jeg å lure. Det må jo kunne finnes der. Altså, nå synes jeg Phillips gjorde en som du sier, god annomgang på Spurs. Og for meg, så bare på grunn av de 45 minutterne her, så er den foran Rhys Williams for meg nå i køen. Altså, ja, det føles på en måte gærent å klandre han for mye, men Jeg føler jo kanskje at Rhys Williams, det er for, i hvert fall for tidlig. Og han kan vi rett og slett ikke stole på når vi snakker om topp 4 og på en måte større enn det. Nat Phillips er jeg litt enig med da, at han er egentlig ikke god nok i en startoppstilling, men Det avhenger kanskje litt mer av kampene som han spiller. Altså, han er sånn at møter du liksom Sergio Aguero, så er han slu og lur og lurer han ut på områder hvor han får trøbbel og sånt. Og så er det andre kamper hvor han kan stå opp og være tøff og gjøre en jobb. Og sånn ble litt kampen i går, og da var han god, synes jeg, spesielt. Han spilte seg litt opp også. Men sånn som det er nå, så risikerer du jo fort at du plutselig står med de to. Det er jo veldig prekkert og viktig at du får inn en rutinert stopper der. Altså.
du kan snakke om langsiktig planlegging og sånt, men altså her kan det dreie seg om spill i Champions League eller ikke. Det mye penger. Mm. Og det... Ja, altså nå har vi jo fått masse hint, FSG, om at her det behov for å handle, og nå kommer det ytterligere et par. Så altså... Vi supporterer vet hva FSG og ikke minst Klopp har gjort med Liverpool nå og fått dem opp på toppen igjen, så det er mye, de har mye goodwill der og sånt nå, men jeg tror rett og slett en stor del av fansen blir forbanna altså hvis det ikke blir handlet nå i løpet av uka, det tror jeg, og da har de tatt en chance, en gamble som både er farlig og virker unødvendig, så det er helt essensielt at vi får inn... Vi skulle egentlig hatt i hvert fall to stoppere, men en vil hjelpe veldig allikevel. Mm. Ja, det er jo en gamble på så mange områder med Champions League som kan ryke, og de pengene i fremtiden det vil bety. Altså, det er jo så mange lag av gambling her. Også, men en annen ting som... jeg vet ikke om jeg er overdrevet, men som jeg tenkte jeg skulle høre med deg om også. Altså, hva vil det gjøre med forholdet mellom Klopp og FSG etter at han har gått ut så klart som han har gjort med den anmodningen? Ja. Tror du det her kan være noe som kan ødelegge det som ellers har vært et veldig godt forhold? Altså, han har jo aldri gått ut og kritisert for noen ting før. Han har tatt i forsvar med Timo Werner, for eksempel. Kanskje det var fornuftig, ser jeg nå, men altså, han har jo liksom hele tiden sagt at han har backing, han har vært skrytt av eierne, men når han går så langt som han har gjort nå, så får jeg også en litt sånn der, det er en liten gambling med det forholdet der også, føler jeg da. Ja, og det er ikke sikkert at Klopp ser faren her, og se muligheten for at det går gærent, og nå har han i hvert fall sagt fra at det er på en måte ikke hans skyld. Nei. Så ja, det... Absolutt. Altså, det er både når det gjelder fansen, og jeg vil tro også manageren, så står FSG i fare for å på en måte komme i klinsj. Altså, den goodwillen som de hadde, den blir i hvert fall sterkt redusert nå, hvis vi ikke blir handlet nå. Altså. Så, men det er liksom, jeg er litt forsiktig med å bruke for harde ord, også, fordi at fasiten er på en måte når sesongen er ferdig, da. Men du møter vel knapt en Liverpool-supporter som ikke er enig i at nå hadde det vært verdt å bruke noen pund, selv om du kanskje må betale litt for mye, eller kanskje ikke får den helt den typen du skulle ha ønsket. Så er det er rett og slett desperate tider i denne sammenhengen, og da må du nærmest ta noe bort mot desperate avgjørelser. Altså. Så det... Ja, så tenker jeg også, det må jo være noen klubber der ute. Altså, det er jo pandemi her, og hvis man skal være litt kynisk, så er det jo også klubber som de kan ikke si nei til hvilken som helst sum lenger alle heller. Nei. Så det er litt tosidig den der også. Nei, og nå hadde jeg ikke vært kresen heller. Altså, jeg registrerer at det er en del rutterte spillere som nærmest er bare å plukke. Og så kan du si at nei, det var jo egentlig ikke det vi skulle ha, men likevel i denne sammenhengen så ville jeg gjort altså det. Mm. Det er et kritisk tidspunkt av sesongen her. Vi har vel et relativt tøft program fremover nå, og vi må henge med. Men jeg føler også behov for nå synes jeg de gutta bak der, jeg synes jo egentlig begge laga hadde sine beste folk på topp, eller altså de var bedre fremover enn bakover da, det synes jeg, men for all del Henderson, Matip var igjen bra den ene omgangen da, men Henderson gjør igjen en kjempejobb. Jeg føler bare behov for å si det, at både han og Milner, altså hvor utrolig viktige spillere de er for troppen. Jeg synes James Milner har gjort et par gode kamper nå i siste altså. Og han viser at han fortsatt viser... Så i hvert fall så lenge han får ganske bra tid mellom kampene, så kan han fortsatt gjøre en bra jobb. Men,
De to gutta der til sammen har jo fylt de fleste posisjoner I Liverpool etter at de, den tiden de har vært I klubben. Altså, Henderson har jo vært fylt inn på høyre bekk, og Milner har fylt inn på begge bekker, og vinger, og midtbane. Og det vel bare spiss og keeper de ikke har vært til sammen. Nei, de hadde jo, nei, det jo sånne spillere som fortjener en statue på stadion. Altså, det utrolig viktig klubbspillere, så... Milner har fått en dør men, da, inne på nye treningsanlegget I Kirby. Der det jo en stemmer. Han håper det ikke var en utgangsdør sånn, men det iallfall noe. Ja da, det bra. Det bra. Ja. Til nå I sesongen så det altså bare Andrew Robertson, Wijnaldum og Firmino som ikke har vært skadet på, av de spillerne som I Liverpools første elver. Det jo ganske... Ganske utrolig, men jeg bare går på et annet ting her også, som jeg så Chris Bascom skrev på Twitter her, og som kanskje et poeng I forhold til det med at nå som Liverpool ikke har liksom, de mest rutinerte midtstopperne, at liksom, til tross for det, så mener han at fortsatt motstanderens manager for redde til å gå til angrep på Liverpools svake punkter, og det kanskje et poeng at Liverpool såpass gode offensivt at de fortsatt ikke tør å liksom utnytte det at de har urutinerte stoppere da. Jeg synes at du har jo fått et par gode eksempler nå nylig Tottenham jo et lag som som jeg synes som sagt hvis ikke dem kan kontre så på en måte så de et mye mer moderat lag. De har noen gode enkelspillere og så videre, men det synes jeg du fikk virkelig se I går I den andre omgangen. Men så snart det noe av det samme. Jeg synes de tross alt litt mer I stand til å styre kamper likevel, men dem jo I utgangspunktet et kontringslag som ligger og ligger, liker å ligge bakpå og som best når de I føring. Og kan fortsette å ligge bakpå og utnytte at de har raske folk fremme. Det blir mye prat om skadesituasjonen, men jeg har sagt hele tiden at jeg synes jo Manchester City og Liverpool har de to sterkeste spillertroppene når alle klare. Og jeg tror innerst inne at det også de to mest frykta lagene fortsatt. Jeg tror de tre fremme på Liverpool frykta, og det kan være et veldig viktig skremmeskudd, det som vi viste mot Tottenham I går, med en liten beskjed om at ok, nå vi tilbake igjen her. Så det nok ikke så veldig mange lag som virkelig tør å kanskje utfordre Liverpool på den måten, og prøve å utnytte det da, som du da kan si, trolig det svake punktet nå I mitt forsvar. Da. Så det jo noe vi må eventuelt da prøve å utnytte, kan si, men... De har jo pratet om at vi har ventet på et vendepunkt lenge. Du tør jo ikke si at dette vendepunktet. Det jo liksom for mange usikre momenter I det, men du håper jo at det var en start. West Ham jo neste lag nå. De jo på plassen bak Liverpool, bare to poeng bak, og lånte jo fjerdeplassen en liten dag her eller noe sånt. Men hva tenker du om laget mot West Ham da? Altså, stoppeplassen må vi jo sannsynligvis gjøre noe med Matips skade, men hvordan ser ditt lag ut? Det liksom kjøre på med det samme, eller hvordan? Ja, det vel ikke anledning til å gjøre noe særlig. Synes jeg det klart etter hvert så må han vel kanskje bytte litt på men altså det ligger litt I kortet at det blir Henderson og Phillips synes jeg mot West Ham og West Ham vel en motstander som kanskje passer Nathaniel Phillips brukbart tror jeg så det De tre fremme, jeg kan ikke skjønne annet enn at de må spille, så forhåpentligvis Jota klar I løpet av en uke, eller tror jeg. Jeg vet ikke hvordan det der Ja, det jo meningen at han skal være det I starten av februar, eller midten av februar. Eller ja, sånt, det det som sagt I hvert fall, så jeg håper på det. Thiago vil være først på lagoppstillingen hele tiden for meg. Så det jo kanskje Milner da, at du kanskje... Kanskje prøver en litt mer offensiv valg der, kanskje, mot et antatt kanskje hakke under Spurs, selv om West Ham har hatt en god sesong. Det jo noe annet. Altså, det klart, nå har det vært tungt
for Klopp, og du ser jo at han detter jo ned ofte på det, den litt mer rutinerte løsningen, de gutta som han har kunnet stole på gjennom flere år. Det er det man av og til lener seg mot nå, så det er klart det er en del prat om at Minamino for eksempel, når i all verden skal han få en sjanse igjen, egentlig, men du kan jo ikke tolke det annet enn at når det virkelig lar seg til, så er han usikker på hvor mye han skal stole på Minamino, hvor mye han skal stole på Shaqiri, hvor mye han skal stole på Ox. Det blir James Milner, kan du si. Men akkurat i forhold til oppstillingen mot West Ham, så vil jeg kanskje tippe at Milly sitter på benken der, og så en av de jeg nevnte kommer inn, og så blir det stort sett det samme. Nå er jo han... Curtis Jones er vel også et alternativ eventuelt? Curtis Jones har jeg faktisk glemt bort. Da. Han synes jeg også var positiv egentlig når han kom inn, men det er klart det var jo litt lettere arbeidsforhold enn det ofte har vært i siste. Da. Han er absolutt en kandidat da. Ja. Men han er 19 år fortsatt, og det kan bli en veldig god Liverpool-spiller, men fortsatt, når det virkelig drar seg til, så har han jo som regel ikke tatt den med. Nei. Det var vel en kamp her hvor du følte det var en toppkamp, var det, jeg vet ikke om det var United, men hvor han startet, men fortsatt så er det liksom litt grant at han er den han lener seg på når det virkelig står om noe, føler jeg. Men han er der. Han er i bildet, helt klart. Arve, så han burde vært nevnt han også. Men hvem av disse foretrekker du av hvis han da ikke bruker Milner og skal ha inn en mer offensiv type? Hvem av disse du nevnte er det du helst vil se? Ja, det er jeg synes det er vanskelig å svare på. Jeg liker jo Shaqiri, da, for jeg synes han har litt... han har den venstre foten sin. Men så får han et minus kanskje på bevegeligheten og defensive innsatsen. Jeg synes jo Minamino, han hadde jo en... han skåret jo blant annet mot Palace, og synes han har gjort et par brukbare innopp, og så jeg kan forstå at han føler han får for litt spillertid. Så jeg er... innerst inne så ville jeg hatt en Naby Keita i form, men det har jo vært lite å se da. Den ideelle midtmannen min hadde jo i utgangspunktet vært Fabinho, også Thiago, også enten Keita eller Henderson, men nå blir det ikke sånn. Nå blir det Wijnaldum, Thiago, også tror jeg egentlig ville hatt Keita, men jeg ville satt inn enten Shaqiri eller Minamino, for Milner nå, sånn som de folk som er tilgjengelige nå. Har du troa mot West Ham? Ja, det har jeg jo, men jeg er litt sånn, ja, jeg er ikke helt overbevist. Litt skadet de siste ukene. Ja, ikke sant. Men hvis vi kan ta opp tråden igjen, og altså, nå er det litt sånn at vi har ikke råd til, og det var jo Tore som sa det her for et par uker siden, og det gjelder i enda høyere grad nå, vi har ikke råd til å surre bort poeng lenger. Og det var vel kanskje da først og fremst i gulkampen, men topp 4 også, altså vi... jeg håper den Tottenham-kampen var en slags katalysator for at nå bare går vi for det. Altså nå prøver vi å være det Liverpool som vi var, hvor vi først og fremst hadde et gjenvinningspress, og vi scoret flere mål enn motstanderne, og hvor dem ble redde oss. Og vi sånn sett kunne sette forutsetningene, så får vi heller ta et eller annet baklengs, men satse på at vi greier å score mer i andre enden, og jeg håper Tottenham var en start på det, og hvis vi greier å fortsette det, så skal vi være gode nok til å slå West Ham også. Som Klopp sa etter kampen torsdag kveld, så om noen timer er det i gang igjen, og selv om vi ikke skal friskmelde Liverpool helt ennå, så er det i hvert fall mange positive tegn å ta med seg fra denne kampen, og for så vidt United-kampen før det. Før Liverpool møter West Ham på søndag, får vi håpe Sheffield United stikker noen kjepper i hjulen på Manchester City også, slik de gjorde med Manchester United. At Martin Ødegaard gjør litt ugang mot Manchester United, og at Bielsa har noen overraskelser på lager mot Leicester, så kan vi få opp håpet vårt enda noen hakk. Med det så sier vi takk for nå, og vi er tilbake neste uke med en ny podcast.
Husk at dere også kan følge med på vår daglige nyhetssending på podcast på hverdager, der vi oppsummerer det siste Liverpool-døgnet på 5 minutter. Med det så sier vi ha det bra så lenge. Ha det, up the Reds!